Halløyen, ja. Ja, i dag har vi en litt sånn deilig julete bakgrunn bak oss her. Og det er fordi at i dag så skal det faktisk handle om en god gammeldags bergensk juletradisjon. Det skal handle om stjernespillet. Hva er stjernespillet, spør du om? Jo, stjernespillet, det var så enkelt at det var en guttegjeng som gikk rundt i byen utkledd som skikkelser fra Bibelen og med en stjerne på en stang foran seg. Det er en slags tidlig form for julebok, kan du nesten si. Guttene gikk nemlig fra dør til dør, og de som åpnet opp for dem fikk da fremført og ikke minst sunget fortellingen om Jesus fødsel og de hellige tre kongers vei til stall i Betlehem. Honorar fikk de også, gjerne småpenger. Ja, stjernespillet var egentlig en gammel europeisk tradisjon som kom til Norge og Bergen i tiden etter reformasjonen. I motsetning til de mer, hva skal du si, verdslig utklette julebukkene som gikk og tigget på dørene, mente man i gammel tid at dette stjernespillet da, kunne ha både en oppdragende og en utdannende rolle, rett og slett fordi det handlet om religion. Sesongen for stjernespillet kunne være fra andre juledag til 13. dags jul, eller hellige tre kongers dag, som det heter. I Norge finnes skikken første gang omtalt hos rektor Absalon Pedersen Beyer ved Bergen katedralskole, så langt tilbake som 6. januar 1563. Han forteller at stjernespillerne, hos han kalt de Skanten og Davidsdegnene, fra Bergen katedralskole, fikk skjenket nok vin og øl i et selskap, altså sannsynligvis alt for mye da. Katedralskolens elever hadde nemlig fått privilegium fra myndighetene, det vil si det var bare de som hadde lov da, til å fremføre stjernespillet. Og på den måten så fikk de visst nok et kjærkomment tilskudd til skolepengene. Ja, den som kanskje er mest kjent for å ha jobbet med stjernespill i Bergen, det er jo da Hans Wirs Jensen. Og han skrev da et stort stykke her, de liturgiske skuespill og deres siste utløper i Norden, nemlig stjernespillet. Og her behandler han grundig det som er på, som går på stjernespillet i Bergen. Ja, det blir sagt av forfattere, sånn som fra bergensforfatteren Hans Wirs Jensen, at stjernespillprivilegiet kan ha vært en slags kompensasjon for det at klostrene og kirkene tappte en masse penger på grunn av reformasjonen, og dette skulle være en hjelp for da skoleelevene som gikk på katedralskole. Uansett, katedralskolens enerett forsvant utover på 1600-tallet, og skolene sluttet etter hvert med å oppføre denne type skuespill. Og fra midten av 1600-tallet ble stjernespill et mer folkelig uttrykk for julefeiring, og stjernespill ble noe mer vanlig blant 20 gutter flest. Men privilegiene forsvant ikke for det. Men de ble da flyttet. I Bergen dannet seg nemlig snart 5 stjernelaug knyttet til bydelene Sandviken, til Skuteviken, til Fjellet, Marken og Nøste. Disse laugene lot ingen andre delta i deres områder. Ja, det fortales om et mangt, et slagsmål etter sammenstøt mellom bydelenes faste stjernelag og de mer tilfeldige besøkene. Ja, oppløste stjerner og rundhjul til hellige tre konger var egentlig ikke uvanlig i romhjul i den tiden. Ja, den danske biskop Jens Birkerud forteller i sin dagbok fra 1661 om stjernespillet og hva inntrykk det gjorde på han i hans barndomstid i København. Han trodde nemlig at stjernespillets tre konger faktisk var kommende fra Østerland, som han skrev i sin dagbok. Ja, betalingen i form av penger og andre belønninger gjorde snart at myndighetene så på stjernespillet som en slags form for tigging. Derfor fikk også skikken etter hvert et dårlig rykte. Det ble da en rekke opprop, fordømmelser og forbud mot stjernespillet fra myndighetens side utover på 1700-tallet. Det lykkes ikke noe særlig godt det. Byens stjernelaug eksisterte nemlig likevel til langt ut på 1800-tallet. Stjerneguttene fulgte i sine stjernefedres fotspor, og likeledes ble sangen og de ulike ritualene overlevert fra slektsledd til slektsledd. I hvert fall noenlunde slik man husket det. Men laugene både fornyet og forbedret tekst og utstyr etter tidens smak og behov.
Sammen med laugene forsvant etter hvert også stjernelaugene. Stjernegang ble fritt for alle, og en mer eller mindre dyktig gjeng med stjernegutter gikk nå rundt i byen på juledagene. Ja, stjernen var fokus i forestillingen. Denne var laget av tre, overtrukket med hvitt papir. Den hadde så oftest en kvadratisk kjerne utstyrt med fire stråler. Forsøk på fem stråler ble slått hardt ned på her hjemme. Ja, stjernestørrelsen selv kunne være opp til 1,5 meter. Og stjernen og strålene var gjerne forsynt med fargede glassruter, mens spissene var utstyrt med dusker av silkepapir eller gullpapirlenker. Og det hele var da festet på en stang båret horisontalt, slik at stjernen kunne dreie rundt. Og stjernen måtte dreies med solen, og den måtte hele tiden visstnok være i bevegelse for å hindre at det tok fyr i papiret. Opprinnelig kunne et stjernespill ha ganske mange deltakere. Både Maria, som alltid skulle ha gult hår, og Josef var med selvfølgelig. Han bar Jesus barn og en øks, siden han var tross alt håndverker. Hyrder og engler var med, de hellige tre konger var med, og Herodes med flere. Ser vi i Bergen, så bestod et stjerneopptak opptog frem til 1840-årene av Josef, Maria, Jesusbarnet, de hellige tre konger og Judas. Men etter hvert ble persongalleri og selve handlingen forenklet. I 1840-årene forsvant for eksempel Maria. I 1860-årene var også selve Jesusbarnet borte, slik at i 1870-årene bestod hele følget kun av Josef med en krybbe og de tre vise menn. Og i Bergen var Josef da gjort liksom ekstra morsom med et stivt bein. En vrengt trøye og en trekantet generalhatt av papir. Og han hadde også da ofte kontroll og avbrutt handlingen med såkalte, ja, med morsomme host og nys da. Ja, faste rekvisitter for disse som var med i stjernespillet, det var kongenes hatter, det var Josefs øks, og så at han hadde en pukkel, og så selvsagt stjernen. Kongene var utstyrt i hvite skjorter med fargerike skjerf, ja, helt sikkert de samme som de brukte i buekopsene. Og kongene hadde da spisse hatter som var overdådig utstyrt med gullpapirstrimler, fargelagte bilder, det kunne være vinetiketter eller andre typer bilder. Wirs Jensen forteller for eksempel om en hellig konge som hadde Bismarck-portrett i fronten av hatten sin, og kaller han 15. i nakken. Ja, resten av utkledningen, det var jo da mustasjer, det som var malt med brent kork. Og en av kongene var også da svertet i ansiktet da han kom fra Morianenes land, jeg vet ikke hvor det er, men det må ha vært noe eksotisk. Han skulle være mørkhudet. Og noen steder dukker også Judas opp da, og har rollen som komiske innslag, også selvfølgelig som pengeinnkrever. Vår kjente Bergens professor, Lorenz Dietrichson, utgav jo sine memoarer, Svundne tider. Ja, mye av det handler om hans oppvekst i Bergen i 1830- og 40-årene. Han snakker om barndommens jul da. Julen feiredes i mitt hjem som i andre hjem, med juletre og gaver. Men til den tids julaften hørte at chili som nå er forsvunnet. Fremfor alt stjernegutten og julebukken. Fire eller fem gutter slo seg sammen og lagde en stor papirstjerne, der i midten hadde en lykte med et lys i, om hvilken den kunne dreies. Således drog de fra hus til hus, og hvor de ble sluppet inn, sang de sin stjernevise og fikk en liten dusør. Eldste bevarte stjernesang finnes faktisk tilbake fra 1642, og selv om innholdet endret seg og ble tilpasset lokale forhold etter som århundret gikk, så er liksom kjernen i selve forestillingen nok så lik gjennom årene. I 1870-årenes Bergen omtrent så følger da. Ved ankomst til et hus ble en prolog med hilsen til publikum fremført. Den gikk noe sånn som god aften i huset hvor mange her er, både gammel, unger og gammel som jorden krins bær, linedanser og fioler. Det er nødrimets tid dette her. Deretter presenteres aktørene. Handlingen da var scener fra kongenes møte med Jesusbarnet. Det var kongevandring i stjernelys. Det var ankomst til stall og krybbe, og selvfølgelig tilbedelse av Jesusbarnet. Og det var litt lovsang og litt moral, bare avbrutt av liksom, komiske innslag av Josef. Da. Det hele ble avsluttet med en avskjedshilsen og gode ønsker til tilhørende, som gikk omtrent sånn.
så ønsker vi alle en gledelig jul med alt hva dere kan fornøye. Med epler og nøtter og grøt og sul, og en dram attepå, litt nødrimsk det òg. Takk himmelsk Gud i det høye. Vi letter på vår hatt og gir sida gjer god natt, og glede skal gjere opphøye. Og etter forestillingen fremfører guttene en sang, da forunderlig nok på strilamål, mens Josef da går rundt og samler inn penger. Og der går sånn. Og nu kommer Josef med hetto si, fire eller seks skal opp der i, altså penger. Fikk guttene inn litt for lite penger, så kunne takkesangen bli ganske så ironisk da. Blant annet så begynte det sånn. Jeg ønsker dere alle et gledelig nyttår med alt hva som dere kan fornøye. Et stumphallet lam og en rundøret får, en trebenet katt med et øye. Og så ble det litt grovere og grovere etter hvert. Da. Vel, uansett inntekt. Etter pengeinnsamlingen takket guttene for belønningen og marsjerte ut med stjernen i spissen. Utenfor døren ble stjernen da raskt slukket, så ikke politiet, eller kjølelser som de ble kalt, da, så stjernen. For også på 1800-tallet var myndighetene imot stjernespillet. Stjernegangen hadde nå spredt seg til alle deler av landet, inkludert landsbygden. Og man ville bli kvitt tiggingen. Men spillet var da også ifølge myndighetene både blasfemisk og utgjorde en stor brannfare da stjernen inneholdt et levende lys. Ja, et brev datert 27. desember 1826 skriver sogneprest i Nykirken Johan B. Flottmann at stjernespillet er et narrespill og burde avskaffes da religionen fremstilles som en farse, som han skrev så fint. Og pengene ble selvfølgelig også brukt til guttenes fordervelse, altså i realiteten les fyll. Ja, i januar 1827 fikk derfor stiftamtmann Christian Magnus Falsen innskjerpet reglene mot stjernespillet. Men skikket var seiglivet og stjernen lot seg ikke slukke så lett. På begynnelsen av 1880-tallet gikk derfor en ny politioffiser, visstnok født på Østlandet, selvfølgelig, til nye angrep på stjernespillet med utgangspunkt i politivedtektene mot gateorden. Dette ble fulgt opp av byens nye politimester Julius Fredrik Olsen, som da tiltrådte i 1893. Guttene kjempet en innbitt kamp, eller stjernekamp, som det ville sagt i dag, mot dette med publikum i ryggen. Men skikken døde fra denne tiden mer eller mindre ut. Senere så ble det gjort flere forsøk på å opplive tradisjonen, både i 1904 og på 1920-tallet. Men tiden var nå gått fra tradisjonen, og så det ble sagt, ungene hverken interesserte seg for eller forsto symbolikken i stjernespillet. Eller så Vias Jensen skrev, dette var likevel ikke den rette stjerne, den var for alltid slukket. Det var historien om stjernespillet, som var en kjempestor ting i Bergen opp til 1800-tallet.